Her har vi 6 forskjellige leker. Vi har pingpongkast, vi har ballsprut, og vi har bokskast, vannkrig og ringkast. Alt i en pose, klar for å brukes. Ballsprut, det en kul greie. Vi bruker en liten vannpistol. Gå et lite stykke unna. Det faktisk ganske vanskelig for de små barna å treffe ballen. Pingpongkast et morsomt lite spill hvor vi får pingpongballene opp i koppene og kan få poeng ut av det. Og barn, nå skal vi ha vannkrig, og reglene som følgende. Vi har en liten vannpistol, den spruter ikke så veldig mye. Det fordøy for da blir den ikke kjempegod. Når noen rekker opp hendene sånn her, da man fri. Det ikke lov til å skyte på hverandre hvis noen har hendene oppe. To hender opp. Og hvis noen skyter da, da må den få en pause, en timeout på 1 minutt. Før de kan få lov til å skyte videre igjen. Når vi skal fylle vann, så tar vi vannpistolen nedi her, og så trykker vi på vannpistolen mens vi pumper på den her. Da kommer det fortere vann oppi der.